brødre og 5 søstre, og var selv den yngste broren. Foreldrene var kristne, og de hadde andakt hjemme hver dag, og barna de delte på å ha andaktene etter tur. Kajembe viste seg tidlig å ha et talent for både organisasjonstalent og i å tale. Det var egenskaper som skulle komme til nytte senere i livet for ham. Så han var den som organiserte hva de skulle gjøre. Så etter noen år i Lulua så flyttet de til Kananda, som er hovedstaden i provinsen Lulua. Og der fikk Kajembe sin skolegang, fullførte videregående skole. Og han hadde også en lidenskap for fotball. Så et år så spilte han mer fotball enn leste lekser. Så det ble da fortalt at han strøk det året. Og hans far ble sint og ba han lese mer. Men Kajembe hadde evner, tok seg inn. Og blant søsknene så var han den som ble sendt videre for å studere. Så han reiste til Kinshasa for å studere, og han studerte fysioterapi. Og på den tiden så var det få akademikere i Kongo. Det var ikke mange med høyere utdannelse etter at Belgia trakk seg ut. Så når han ble uteksaminert som fysioterapeut, så var det første kullet som ble uteksaminert som fysioterapeuter i Kongo. Så mens han studerte i Kinshasa, så møtte han det som på engelsk heter Unification Church, eller Enhetskirken, eller Familieforbundet, for verdensfred og enhet, som heter på norsk. Og da var det få medlemmer, så han var faktisk medlem nummer 2. I en bevegelse som skulle vokse og bli til tusenvis av medlemmer etter hvert. Og det har blitt fortalt at i dag så er det en tilsvarende seremoni i Kongo, hvor tusen, eller i hvert fall mange mennesker, er samlet parallelt med denne seremonien som vi har her. Og det samme også i Washington og New York, for Kajembe hadde venner og bekjente over hele verden. Så han var medlem nummer 2 i 1977 i Kongo. Han fortsatte å jobbe etter hvert som fysioterapeut, så kom Ragnhild inn i hans liv. Og i 1982 så deltok de på en av de store vielser som vi hadde i Seoul-Korea. Og hvor det var medlemmer fra mange nasjoner som deltok, inklusive meg selv. Så året etter, 1983, fikk de sin første datter, Agonjo, som ble født i Kongo. Deres andre datter, Bertina, ble født 6 år senere i Norge. Så Kajembe var på den tiden, 1983, assisterende nasjonal leder i Kongo. Og hans evner er som organisator, foredragsholder og musikalske evner, som han også hadde, kom til god nytte. Han hadde også mange internasjonale engasjementer, så det gjorde han på studier, koreansk språk og kultur i Korea. For bedre å forstå røttene til vår bevegelse. Så under opptøyene til Kongo rundt 1990, så i kjølvannet av borgerkrigen i Rwanda, så reiste den evakuerte familien til Norge. Men i julen 1992, så var de igjen tilbake i Kongo. Og Kajembe fortsatte sitt jobb, misjon og arbeidet der. Men urolighetene fortsatte i 1997, da president Obote ble styrt av fortsatt uro i landet. Og Kajembe fikk han invitasjon til å reise til USA,
studere på vårt fakultet som heter Unification Theological Seminary. Så han studerte der, mens resten av familien reiste til Bergen. Så han fullførte sin master i Religious Education i 2001, og hele familien deltok på hans graduation ceremony. Så reiste Carl tilbake til Kongo for å også feire sin. Så kom han til Norge for å være mer sammen med sin familie. Jeg vil også nevne at på den tiden, så den har kommet til Norge, om til en ny kultur, var ikke bare enkelt. Så det var ikke bare å få sine afrikanske papirer godkjent i et nytt land og ny kultur, det var automatikk på det. Og dessuten så var språket en stor utfordring. Han begynte på et 4 måneders intensivkurs. Og for omsorgsarbeidere, og til tross for språkproblemer, men med stor hjelp av sin. Men jeg ble fortalt at de hadde en god julefeiring, hele familien var samlet. Men da morgenen, eller i løpet av mandagen, mandag kveld, 3. januar. Hvorfor at du gjorde det? Men vi er nå skapt, vi er nå veldig opptatt av oss selv. For å gå gjennom det som du sa at vi skal gjøre det, Kaimon. Kjærlighet, tålmodighet, sterk, personlige egenskaper, Kaimon, du har vist det for oss. I det kongolesiske samfunnet, vi ber for mamma Randi og for Agonjo, for Bertina og andre som var veldig nær til deg, at Gud skal være med deg, også i det kongolesiske samfunnet. Mellom liv og død, det er bare en liten byl. Matrimony in October 14th, 1982, in Seoul, South Korea. A little after midnight, on January 4th, 2011, my husband struggled for his life in our flat while I tried as fast as I could to fetch the ambulance personnel, 11 floors below. When we were back up, my husband was gone. He did not die of cancer. They removed very successfully the small tumor he had. But I guess it is some other circumstances. Six persons struggled to revive him, but after approximately 45 minutes, one of the two doctors came up to my elder daughter and myself. Du går til parkeringsplassen til bilen, så skal vi vente her nede. Det er en bra bab. Det er en bra bab, og hva kommer til? Det er en bra bab, og hva kommer til?
Merci à tout le monde. Merci aux Norvégiens, merci aux Congolais, merci aux Anglais, merci à tout le monde de votre présence ici. Kayembe n'est pas mort, il est vivant. Je suis fier de lui. Pourquoi? Puisqu'il nous laisse ces deux belles filles. Akon, Bertina. Ces enfants doivent comprendre qu'ils dérivent de quelque part. Ils dérivent du Congo. RDC. Ces enfants ont un devoir moral, spirituel. Un jour, qu'ils aillent en tourisme voir le berceau de l'humanité, c'est-à-dire là où est né leur papa, Moïse Kayembe. À cet égard, je me permets de parler en Tshiluba, faire ce qu'on appelle l'oraison funèbre, l'usanzu. Tutu Kayembe, Moïse. Le 31, vous nous voyez que Genève. Entouré de mes enfants, l'homme propose, Dieu dispose. Parce que je dis que je suis en Zambie. Je suis en Zambie. Qui m'a pas fait?